kun å ete kumle for seg selv smaker jo egentlig ikke så mye. Det er potet og mjøl med litt salt. Min oppskrift er fra min mor da, som vi bruker her. Den er jeg jo selvfølgelig stolt over. En raspeballetallerken må jo bestå av noe salt I tillegg, som vi bruker da, lammebog, salt av lammebog. Og så har vi bacon, sideblad, med godt med smør I. Og så har vi en god kålrabistapp. Tradisjonen bak det for min del er det bruken av potet, som viktig for meg. For den har gitt Norge tradisjoner, og det en viktig grønnsak for overlevelsen rett og slett fra 1800-tallet. Avlinger av potet var jo mye sterkere enn kornavlingene. Og det var jo litt derfor folk overlevde på tidlig 1800-tallet, for de hadde poteten som var så sterk avling på, eller som tålte vær og vind og klima. I dag så blir ofte kumle brukt som søndagsmiddag og som festmiddag I familier og andre forsamlinger. De fleste plasser I Norge har de en form for kumle, men laget på forskjellige måter. Den plassen du på, så utnytter det en har der, og ja, historie til plassen.